ingen som lager en sånn her serie om meg, hæ? Altså, folk skulle bare visst hva som foregår inn i hodet mitt. Livet er et lære, man må alltid lære. Ja, det er kanskje like greit at ingen som har laget en dokumentar om det. Dette er selvfølgelig en 8-part series, hvor man kommer innerst i hjernebarken min. Det er mange skjulte hemmeligheter og skatter og ting som ingen andre enn jeg vet. Jeg kødda. Takk for meg.